Noen må snakke om bokcoveret til den nye boken til Per Sandberg og Bahare Letnes. Den heter da Fremmede makter har flyttet inn, justismord og politisk drap. Og om Per Sandberg ikke har skrevet den boken, så har han i hvert fall laget coveret. Det er vi sikre på. Han har fått inn både mord og drap i titelen. Han vurderte også Fremmede makter har flyttet inn, justismord, politisk drap og forbrytelse mot menneskeheten. Jeg trodde lenge at det skulle være justismord, politisk drap og sinnssyk ekskone. Så han har fått akkurat som han ville ha. Og kanskje ikke fremmede makter flyttet inn, men fremmede makter gi meg blowjob. Eller fremmede makter har lengre hår enn ekskone. Denne boken er illustrert med private bilder. Oi, er det tegninger eller... Jeg tror det er private bilder, er vel fotografier. Det er ikke karikaturtegninger. Illustrert med private karikaturtegninger. Av ekskone. Ja. Per Sandberg har tegnet, så det er Bahare som har skrevet alt. Ja, det er gøy. Så tjukk er ekskone min. Og se så kort hår hun har. Hun ser ut som en dokost.